jeg gjøre, jeg vil med pengespill og business fallette. Og hvis noen blir støtt, skriver jeg fuck deg på Twitter. Og jeg kan gjøre underverker med min power. Følg med når jeg åpner opp min golden shower. Jeg lager en her. Følg med og lær. Ja, for jeg er som jeg er. Veldig morsomt og veldig rørende. Veldig fint. Det bare å, ja, full applaus. Helt imponert. Det var kjempebra. Helt fantastisk. Det var veldig bra. Veldig bra. Fantastisk. Det er bare kjempebra. Det er serien for annen gang. Og dette her, det var over all forventning. Bedre? Det er ikke mulig. Helt fantastisk. Tusen takk.